fri i sted? Nei? Oi. Nei. Yes. For bra, rett og slett. Nei, men ja. Nei, trykk. Hei. Rotasjon, og det er liksom bare, alt er bare bedre. Alt er bare bedre. Ja. Ja. Atle. Ja. Nei. Ja. Yes. Kom igjen. Der. Ja, ja, ja. Kom igjen, church. Dobbel strak, halv til rygg. Den skal ha masse trøkk. Ja, ja, ja. Jeg synes du satser ganske bra, ja. Den er bra. Men da. Bra tur, da. Kjøkkenreferanse. Taraduk. Takk. Oi, det var bra tre. Ja, ja, ja. Det gjorde jeg også. Nei. Ja! Trykk! Nei, det var bedre halsmin da. Nei. Og trykk! Ja, der da! Ikke sant? Det er ikke den jeg kommer til å bo. Ja, du skal skremme noen gang. Ja, når skal vi gjøre det? Hva er det der for en dykt dårlig? Så blir det i hvert fall én ting bedre. Litt bestemt. Ja! Nei! Kom igjen, Maria. Ja! Yes, der var den. Ja! Kult. Hold spenning, hold spenning, hold spenning! Ja, ja. Kom igjen! Og stopp! Trykk! Nei! Kom igjen, Nicola! Kom igjen! Kom igjen, Sara! Trykk! Kom igjen, Sara!
Yes, sir. 10 poeng. 10 poeng. Ja. Sånn ja. Ja. Det er sånn. Nei. Trykk. Ja, synd. Trykk der. Sånn, ja. Nei. Bull. Kom igjen da. Trykk. Nei. Sahara.